Hei! Når vi skal gjøre kjemiske eksperimenter som krever at vi skal beregne et resultat, så må vi sørge for at massen til kjemikaliene som inngår i forsøket er korrekt bestemt. Til det kan vi bruke en analysevekt, slik som denne, som viser masse ned til 10 dels milligram. Men for at innveiingen skal bli korrekt, må vi ta noen forhåndsregler. Først så må vekta stå på en tung veiesokkel. Det gjør at den er i vater, og at den står støtt uten at vibrasjoner påvirker veiingen. Hvis vi skal veie flyktige kjemikalier, så bør vekta i tillegg stå i et avtrekksskap. Før vi tar i bruk vekta, må den også være helt ren. Og vi må vite hva maksimum masse som vekta kan veie er, inkludert veieutstyret, som regel rundt 200 gram. Med en analysevekt kan vi veie både væsker og faste stoffer. Og ved innveiing av faste stoffer som skal løses opp i vann, bruker vi ofte et veieskip slik som dette. Vi kan også bruke urglass eller veiebeger i plast for engangsbruk hvis kjemikalier skal overføres til begerglass eller reaksjonskolber. Før vi veier kjemikalier, så må vekten være påslått og nullstilt. En slik vekt bruker litt tid på å nullstille seg, og når enten et tegn øverst til høyre på skjermen er synlig, eller det så G etter nullene, da er vekta klar. Når vi skal veie, må vi sitte stille og helst ikke prate eller puste mot vekta og kjemikaliene. Vekta har tre åpninger som brukes til forskjellige typer innveiinger. Når vi veier i et veieskip, åpner vi den venstre døra, legger inn veieskipet og lukker døra. Vent til vekta har innstilt seg og trykk så på tara. Når vi trykker på tara, trekker vekta selv fra massen til veieskipet, og vi kan veie kjemikaliet så nøyaktig som vi skal, og få massen direkte på skjermen. Dette kalles å tarere. Hvis vekta ikke har innstilt seg før vi tarerer, og tegnet for dette altså ikke vises på skjermen, vil det ta veldig lang tid før vekta er klar til veiing. Så husk alltid å tarere det vi veier i før vi tilsetter kjemikaliet. Når vi skal veie inn kjemikaliet, så åpner vi den høyre døra hvor vi er klar med spatel eller porselensskje. Kjemikalieglasset setter vi på venstre side slik at vi kan bruke begge hender. Hold kjemikalieglass og spatel så nært veieskipet som mulig for å unngå søl. Forsøk å veie inn masse så nær den massen vi har fått angitt som mulig, og noter målingen som står på skjermen. Hvis det er flytende kjemikalier som skal veies, kan vi bruke begerglass som vi også tarerer først. Hvis vi har et høyt glass eller kolbe, kan vi overføre kjemikalier fra vektas topp ved å åpne topplokket. Overfør den mengden vi anslår som passende. For å slippe å ta ut igjen flytende kjemikalium, veier vi i mindre porsjoner her. Vi kan bruke en dråpepipette for å tilsette de siste milligrammene. Pass på at veieutstyret, inkludert kjemikalier, ikke overstiger vektas kapasitet før vi begynner å veie. Husk å bruke hansker når vi veier kjemikalier, og vernebriller har vi alltid på oss på laboratoriet. Vi skal aldri søle kjemikalier, men hvis så skjer, må vi rengjøre både vekt og omgivelser. Bruk en fin kost til å børste bort rester av kjemikalier på vekta, og en ren klut for væskesøl, slik at vekten er klar for neste bruker. Når vi er ferdig med utstyret, så dekker vi det til slik at det får stå uforstyrret til neste gang. Lykke til!